Unge Chartani fra Island, ikke i fyr, please. Ikke seg frys, po police, man. Bålet mitt tent, men jeg vil ha mer bensin. Suger rett ut av tanken på min 89 Volvo 240. Jeg kjøpte den for rappepenger. Faen hvor vondt det var. Du tror ikke vi skal bevege deg på det her, du? Det er ikke så bra, tror jeg. Slash AC/DC guitar here, motherfucker. Og utenfor rommet mitt så finner du på en måte alt som definerer meg som menneske. Refresh to clothing. Jeg var mad. Jeg har laget et klesmerke. Og så er det turnering Vik 2004. Player of the year. Det er årets balestrening. Ja. Det kan jo en være glad for også. Være årets bygdish i Balestrand. Gikk nå rundt der med en krone på hovedet, sånn gjennom sentrum. Her har du et bilde av meg når jeg står og drar meg i forhuden for å... Det er bokstavlig talt. Her, for faen, det er jo en stor del av meg. Han er kanskje ikke stemt, men å trykke på denne gitaren, det er ikke et problem. Men hva faen, denne pinnen her... Velkommen ut. Noen påstår kanskje at bygda Balsen er den fineste i verden. Men jeg påstår ikke bare det. Jeg setter det som et faktum. King Karma, a.k.a. Peroki, a.k.a. Kjøttan på Dale. Tilbake til denne bygda og busetter seg der. På det området der. Fordi at Balsen... Hvorfor akkurat der? Fordi at det er rettet til mamma og pappa. Så er det liksom... Det er mange venner som bor her også nå, så det er så forbannet digg å komme tilbake hit. Bare slappe av og finne på tull og ta seg noen pils og... Er du gal? Med hodet først. Jeg har kjørt oss med hele veien. Altså, det blir instande kald. Det var regn. Monsen! En gang i uken kanskje, hvis jeg er heldig. Nå i sommer. Nei, du må bare kule den, sant? Vi tar det ved siden. Sant? Greit det. Aitman. Ja, altså. Nå er vi meg, nå er vi Per, Teddy, vi Mardi, vi Reinar, vi har Fredrik, vi har Kasper på lys, av og til Kimarius på lys. Det er mye ansikter og jævla mange navn. Vi får det til å funke til slutt da. Ja. Sant? Det er liksom, kom om sommeren. Masse nydelige folk. Telt overalt. Jævlig mat, musikk. Matartister, ikke minst. Dritfett. Jeg lever for det her. Det skal gå bra. Fy faen. Jeg
et jævla sex-symbol. Jævla fett bukser da. Ja, det var noe faen konsert igjen da, Ragnar. Stå opp i dag. Komme seg ned på kajinga. Bade litt. Det som er så forbannet digg med Malakoff er at det ikke er så langt hjemmefra. Så det er så alltid så jævlig gøy å gå ut på campen og møte folk. Du møter jo helt ennå du kjenner. Shout out to Wizard! Shout out to Wizard! Wizard. Jeg slevde på kameran! Der! Er han klar? Han er bare underspill! Arm! Jeg skal du spare litt i dette konsertet min. Vent, Reinar, vent. Truten! Hæ? På nytre når liksom bare går ut i bilen, stå på den liksom, når nytre begynner. Med nytre bilen. Så pinner de, blir det bare lite scene der liksom. Skal du ut dit? Skal du se det? Ja. Jeg vet ikke hvor langt settet egentlig er. Ja, du bør jo bare kjapt. Ja, det er kjapt. Det er det. For det er jo bare sånn, du blir jo på en måte litt borte, og så... Mm. Da må du sikkert ha en delay på lyden, der du står. Ja. 8 millisekund, sa Mardi. Så det burde være... Faen, Mardi skulle vært der. Ja, Mardi skulle vært der. Yeah, boom shakalak, boom shakalak! Okay. Hva skjer her da? Det er stær, ass. Ja, er du der? Fytt i helvete, se hvor masse lys det er. Å fy, se hvor høy han er da. Ja, vi har bil her, første Volvoen. Kjenner vi ut her. Ser du det, line opp med pyro langs her. Fucking laser light. Og ser du borti der, ser du en Volvo. Sick! Det var ikke meg sprit! Å, fy faen! Å, helvete!